Sorry, bro. Yeah. Let's go outside on the buff. Hey, Clatter. Come back on, bro. Yani o bed right sem við frankar út og banna lengt banna hægt og lengt um milli sikringa þær Yeah, tell me drop! Já, þú jáur. Nei, nei. Nei, nei.
til høgre. Ja. Hjørstor! Jeg er tritt over, du kan takke meg jord! Ja! Så vi klarer for å gå gjøre! Så sjåler vi dere opp! Aksel kommer langt nå! Yes. Jeg tar ikke deg igjen. Ja. Ja. Buktene. Ja, Bjørst, du skal ha det gode reipet hvis jeg nå. Så han skal vente nå, så skulle tid binda bukten og i sætene. Ja. Inn i hans nær reipen han.